Ja, nok en forelesning i IB101, web og media. Og i dag har jeg gjort en liten endring i forhold til planen. Jeg tror kanskje jeg skulle prate om informasjonsarkitektur eller et eller annet sånt rart noe. Men så fant jeg ut at vi snakka jo om å skrive for nettet sist, og så sa vi jo det at det er jo god søkemotoroptimalisering. Ja, det er vel kanskje lurt å prate videre da, om søkemotoroptimalisering. Så det skal vi gjøre i dag. Og det heller har ingenting med Drupal å gjøre, så nå har jeg holdt ord to ganger, at vi ikke prater om Drupal. Jeg kommer til å nevne et par moduler helt til slutt, men jeg lover at det kommer helt på slutten. Ja, skal vi ta opp. Så på norsk så heter det søkemotoroptimalisering. På engelsk så heter det SEO. Så hvis dere skal google etter det her, for å få vite virkelig mye, så googler dere etter Search Engine Optimization. Men det er ganske mange som skriver om det her på norsk også. Men skal du ha virkelig masse informasjon, så søker du selvfølgelig på engelsk. Så det jeg tenkte jeg skulle gå igjennom i dag er det her. Altså, hvordan fungerer egentlig en søkemotor? Og da snakker vi 95% av gangen om Google. Så det skal jeg prate litt om, uten å bli veldig teknisk. Det kan faktisk bli ren matematikk hvis man vil. Og det er jo vakkert, synes jeg, men vi skal prøve å unngå det. Og så skal vi snakke om hva egentlig søkemotoroptimalisering er, og så hvordan vi gjør det, rett og slett. Og så har jeg holdt på en stund da. Dette er noe jeg faktisk kan veldig mye om. Jeg kunne reist rundt og holdt foredrag og sånt, men det orker jeg ikke. Men det er mange artige historier om hvor gærent det kan gå, så jeg skal dra noen av de og bare sånn så dere får vite litt. Grunnen til at vi orker å gjøre det her er selvfølgelig fordi at vi har lyst til å ha besøkende på nettsida vår. Og vi vet at de fleste kommer fra et Google-søk. Og de fleste de gidder ikke se lenger enn 10 treff. Så da må vi prøve å komme blant de 10 første treffene på Google. Har vi en nisjegreie for gutter 15 treff, så kan det jo tenkes at foreldrene vet det uten å google, men allikevel, vi bør tenke på det. Stig på. Når det gjelder søkemotorer, så var det litt flere valgmuligheter før. Men nå er det Google, og så har du Bing. Er det noen som bruker Bing? Ja, det er sjelden. Og det som er rart er at enda hvor mye penger Microsoft har dyttet inn i Bing, så klarer de ikke å konkurrere med Google. Altså, hver gang jeg prøver, bli og fornøyd, tenkte at nå skal jeg se om Bing, bare for at jeg er interessert, så er resultatet dårligere. Nå innrømmer jeg at det er 2 måneder siden sist jeg sjekket, så kanskje de plutselig har knekt koden, men generelt så er Bing hakket dårligere. Før så var Yahoo en stor aktør, men bare for å gjøre det litt kjedeligere for oss, så inngikk de en avtale med Bing. Så når hvis dere en eller annen gang finner på å prøve Yahoo, så er det Bing som ligger bak. Og det er det. Det finnes noen bittesmå nisjeaktører, som er spennende rent sånn teknologisk sett, men det er ingen av dere eller oss som bruker det. Her i Norge så bruker av og til foreldrene våre Kvasir. Er det noen av dere som har prøvd det? Ja, ikke sant, men det var en liten periode at Kvasir var god på norske ting. Men de heller har ikke sjanse lenger. Men det som er at det er jo en del voksne da, som har maskinene sine satt opp med Kvasir som sin portal som startside, og derfor er der. Så det kan være lurt å sjekke hvordan du ligger an, men det er en mini-aktør også. Men det er en norsk en i alle fall. Det som skjedde for, det er pinlig, nå husker jeg ikke når Google startet. La oss si 10 år siden da, når Google kom. Det var at du gikk fra å ha kataloger, rett og slett en katalog hvor folk samlet inn lenker og kategoriserte dem, hvor Yahoo var kjempedigre.
Og det var noe som het Open Directory Project, som fortsatt er i livet forresten. Men det rett og slett de samlet inn, manuelt, inn lenker, og så kategoriserte de. Ja, det her er Norge, Møre, Romsdal, fotball. Ikke sant? Det var MFK og Treff og rival. Og sånn holdt de på. Og det er klart at det var den eneste måten man kunne komme ut på internett, for man visste ikke om noe annet som virkelig fungerte. Og så kom Google, hvor det var bare å skrive i et søkefelt. Molde fotball, og så fikk du alt. Du slapp ikke gå 14 nivåer. Eller du slapp å gå 14 nivåer. Og det der, det drepte alle de katalogene. Men det, du ser det av og til, rester av sånne kataloger rundt omkring. Rett og slett som en telefonkatalog. Men de er døde. Så det betyr at hvis dere får tilbud, da, og det får dere hvis dere begynner å er med i en bedrift, betal 5000 kroner for å få en oppføring i European Business Directory, så må dere selvfølgelig rive den giroen i stykker og slette e-posten og sånn med en gang. Men det er veldig mye sånn lureri der ute. Det siste generelle jeg skal si om søkemotorer før jeg går litt teknisk inn på det, det er at søkemotoren den kommer på besøk på ditt nettsted for å indeksere det, som vi sier. Altså finne ut hva slags innhold har du faktisk. Og da pleier vi å si at det er den dummeste besøkende du har. Altså, når et menneske kommer, så leser de teksten og ser litt på bildene, og klarer kanskje å skjønne hvordan man skal navigere, mens den der søkemotoren, den er fargeblind, og den skjønner veldig, veldig lite. Så det betyr at du må lage nettsider som fungerer for den dumme søkemotoren. Heldigvis, som det står i parentes, så er ikke det helt sant lenger. Søkemotoren, spesielt av Google sin, er faktisk veldig lur. Den klarer for eksempel å fylle ut søkeskjema. Så den kommer inn på en nettside, så ser den at her er det skjema. Så bare fyller han det ut, og så ser han hva som kommer opp. Uten at dere har sagt hva han skal fylle inn. Så han gjør masse rare ting for å prøve å finne alt innholdet på nettstedet ditt. Og det gjør at det er enklere å drive med søkemotoroptimalisering nå enn det var før. For da var søkemotoren skikkelig dum. Det som Google fant opp, og som dere gjerne må lese mer om, som gjorde at de nå er multimilliardærer. Larry Page og Sergey, så er det med jernteppe. Page og Fink? Nei, det er ikke Fink. Dere kan google. Det er ikke så farlig. Det var at de fant opp en matematisk algoritme som heter PageRank, som rett og slett sier hvor sannsynlig er det hvis vi klikker tilfeldig rundt, at vi havner på en annen, på et eller annet nettsted. Og da er ideen veldig, veldig lett. At et nettsted som mange lenker til, er bra. Det er rett og slett så banalt. Så hvis alle sammen lenker til Wikipedia for å finne informasjon der, så betyr det at det går en veldig mye lengekrim til Wikipedia som sier at Wikipedia er bra. Hvis det går masse lenker inn til Høgskolen i Molde sin nettsted, så sier det at nettstedet er bra. Og den stakkars lille bloggen din da, som er kanskje bare kompisen din som lenker til deg, den er ikke så bra. Helt til du klarer å skrive om noe som gjør at faktisk andre folk lenker til deg på Twitter og Facebook og alle sånne ting. Men hele poenget her er at det er et, som det står nederst, et demokratisk mål. Alle vi som gjør ting på nett, vi kan stemme, og vi stemmer ved å lenke. Måten det er regnet ut på, det er lineær algebra, og det er derfor så går det ganske fort. Du kan, det du gjør initielt er at du sier at alle nettstedene har like stor verdi. Så hvis du tar utgangspunkt i fire nettsteder, og nå skal jeg tegne på tavla. Så dette er en verden hvor du har fire nettsteder. Og det skal være like sannsynlig å havne på alle sammen. Og så for å gjøre det enkelt så bestemte de seg, de var jo matematikere, for at summen skulle bli 1. Hvis det er like sannsynlig, så er det 0,25 på alle sammen. Det er i en verden hvor ingen lenker til hverandre. Og så begynner vi å lenke, altså vi begynner å stemme. Og det eksempelet mitt på sliden, så ser vi at nettsidene B, C og D, de lenker ett sted, og nemlig kun til A. C lenker dit, D lenker dit,
og benlenker ditt. Og da sier du rett og slett at PageRank-en for A, det er summen av vekta fra de andre. Så da har plutselig A fått vekt 0,75, mens alle de andre, de burde da blitt justert, men for å gjøre det enkelt for oss, så har de fortsatt 0,25. Dette er ikke helt eksakt ifølge matematikken, men det gir en idé, og det betyr at A er tre ganger så sannsynlig å havne hos, eller tre ganger så bra. Hvis vi tar neste eksempel der, ja, vi kan bare fortsette på tegninga, så ser vi at B her, den lenker til alle sammen, og C, den lenker fortsatt bare til A, mens D, den lenker til A og kanskje til B. I det øyeblikket du lenker til flere nettsteder, så blir stemmen din vannet ut. Det er litt sånn som når du, hvis du skal donere penger til for veldedige formål, så har du bare 1000 kroner, så blir det enten 1000 kroner til Amnesty, eller 500 til Røde Kors og 500 til Amnesty. Stemmen din blir vannet ut. Så du tar rett og slett og deler på hvor mange lenker du har brukt. Så hvis jeg som nettsted B her har lenket til A og C og D, da har jeg brukt tre stemmer, og da må jeg bli den tynnet ut. Så da deler jeg stemmen min på tre. Derfor så får du tre ligninger der. Nettsted C, det lenker fortsatt bare ett sted til A. Så de har full vekt av stemmen sin, men nettsted D, det lenker to steder og får vannet ut. Og hvis du regner ut da, så ser du at PageRank-en til A blir 0,46 i stedet for 0,75. Så poenget her er at, og det er det som er litt av spennende her, at du har et demokratisk mål, du kan lenke til så mange du vil, men lenker du til veldig mange, så blir stemmen din veldig liten. Og derfor så kan man holde på med, hva skal jeg si, et spill. Man kan tenke på hvem man lenker til, hvor mange man lenker til, og så videre, og holde på her. Men ideen er at det her, det funket dritbra. Og det funket usannsynlig bra i, la oss si, 3-4 år, helt til spammerne, og så alle de som holder på med uønsket reklame og sånne ting, fant ut at det her kan vi jo spille mot. Vi kan begynne å opprette våre egne nettsteder. Så det gjorde de. Plutselig så var det 10.000 egne nettsteder. Og det eneste de gjorde, det var å lenke til en hovedside. Så du hadde 10.000 nettsteder, uten noe innhold nesten, som alle sammen lenket til hovednettsted hvor de solgte Viagra, gull eller røyk eller hva det var. Så etter at det oppstod, så har Google utvidet sin algoritme hele tiden, og Google er fortsatt i tet. Men hver gang dere plutselig oppdager at det er mye spam i et søkeresultat, så er det fordi at de kriminelle har kommet et lite steg foran Google, før Google finner ut sin lille justering av algoritmene sine, sånn så de har kontroll igjen. Og det her er et evig spill. Og det er egentlig veldig interessant, og dere må gjerne lese om det, men vi trenger kanskje ikke ta hensyn til det. Vi må vite at det her finnes bak. Det er noe som, den grunnleggende biten er PageRank, som er rett og slett et demokratisk mål som vi kan stemme ved å lenke, og så er det matematisk algoritme som regner ut fort hvordan de har stemt. Og de regneeksemplene her er ikke helt riktige, men de gir deg et hint. Yes. Så tilbake til en tegning på tavla der. Ja, som er lett å forstå. Hvis det kun er én lenke, ja, fra B til A, mm, så vil ikke det ende på rankingen? Jo, i utgangspunktet så gjør det det, fordi at ikke sånn som jeg har tegnet opp med ligningene mine, så gjør jeg ikke det. Men du skal justere alle sammen, sånn som det fortsatt er en til sammen. Så da vil den der A-en der få sin egen vekt pluss B sin, så den vil være dobbelt så populær som de andre. Men sånn som jeg har regnet det på tavla, så har du helt rett. Da ender du opp med å være det samme, så da avslører du at jeg har slurvet grundig her. Men det er for å slippe å sette opp et matrisesystem som du må gjøre hvis du skal regne ut riktig. Så du vil alltid få vekta fra de som lenker til deg. Og hvis du har et internett hvor ingen lenker til hverandre,
så har alle sammen samme vekt. I det øyeblikket du får noen inngående lenker, så vil vekta di stige da. Men du vil jo gjerne lenke ut igjen nå, ikke sant? Og det er derfor du ender opp med å sette opp et matrisesystem som gjør at alt sammen er i balanse, og summen blir 1. Men for dere som har tatt litt matematikk, så er det ikke kjempevanskelig. Dere kan lese den artikkelen som de her to, Larry Page og Sergey, publiserte når de gjorde det her. Og de var jo forskere, de var matematikere som hadde det som en bi-idé, før de fant ut at det her kan vi jo bli rik på. Så det er egentlig utrolig spennende, kjempeartig, litt rande komplisert, så jeg har tatt meg friheten å forenkle ganske så mye. Det er så basic, det er å få flere lenker inn. Yes. Og det er det ene poenget. Så mange som mulig lenker inn, og lenker fra tunge aktører. Får du seg for eksempel Dagblad til å lenke til deg, eller du overtaler infosjefen her på høyskolen til å lenke til deg, så vil det hjelpe veldig, for at de har en høy verdi i utgangspunktet, og når de lenker til deg, så vil de overføre mye, mye mer kraft enn hvis du ber meg med min bitte lille blogg om å lenke til ditt nettsted. Så det er to ting. Antallet lenker, og at det er tunge aktører som gjør det. Og det er ikke lett. Men holder du på lenge nok og skriver om noe interessant nok, om det nå er fluefiske, så vil du etter hvert få det der, og så kommer du kanskje opp. Ja. Når det gjelder hvordan Google faktisk opererer i dag, jeg tror jeg sier det senere, men de bruker, altså i begynnelsen så brukte de bare PageRank, nå bruker de PageRank pluss et sted mellom 150 og 250 andre faktorer for å rett og slett justere bort all spammen som er der ute. Så der, algoritmen er selvfølgelig superhemmelig, og de som driver med søkemotoroptimalisering, de driver og prøver å finne ut hva som er hvilke faktorer de bruker, men de er aldri helt sikre, og det endrer seg fra år til år. Hvordan fungerer det her i praksis da? Jo, de her er søkemotorene, Google og Bing og Quasir også, for den saks skyld. De har noe som heter en robot, eller en crawler, som rett og slett løper gjennom hele internett. Seriøst. De besøker alle nettsteder i hele verden, som de klarer å finne da. Og hvis dere noen gang har sett i loggen på besøk på et nettsted, så vil dere se at Google er innom veldig ofte. For 5 år siden så var det kanskje innom hver 14. dag. Nå er det innom annenhver time, og hvis du driver et populært nettsted, så er det innom annethvert minutt kanskje. Hvis dere gjør et Google-søk og begrenser det til et tidsperiode, for eksempel den siste timen, så vil dere få opp treff på ting som de har funnet den siste timen. Og det er helt vilt. Altså Google genererer utrolig mye trafikk for å prøve å holde det oppdatert. Men i alle fall, de kroller gjennom hele internett, noterer seg innholdet på hvert nettsted og adressen. Tilsammen tar de all den informasjonen og dytter det inn i en database. Og så indekserer de den på lure måter slik at vi kan søke i det innholdet. Når vi tar og søker, så vil den for det første finne de sidene som er relevante, altså som har brukt de søkeordene vi er etter, og så vil den bruke PageRank og andre algoritmer til å rangere resultatene. Og det, da får vi ut de mest relevante svarene for de, eller sidene for de ordene vi har søkt etter. De to første stegene, da, crawling og indeksering, det skjer jo i bakgrunnen, mens behandling og spørringer, det skjer jo hver gang vi spør. Da tar de og parser, altså tolker spørrestrengen vår, om vi har brukt noen spesielle operatorer, eller om det bare er enkeltstående ord, sånn som vi enkelt søker, og så bruker de den informasjonen til å slå opp indeksen sin. Og at de klarer å levere ting så fort som de gjør, er jo selvfølgelig helt sinnssykt. Og måten de gjør det på er at de har datasenter, hvor de har 100.000 datamaskiner, jeg kødder ikke. Det siste datasenteret så var det vel oppe i 250.000 datamaskiner, og de har et sånt i USA, og så har de et i Europa, de har sikkert et i Asia også. Og i tillegg så har de et nettverk av servere som mellomlagrer de tingene de produserer, så når du tar, altså når dere får svar med en gang, så er det et utrolig maskineri som står bak. Det er helt, ja, det er egentlig ikke mulig å forstå, men det funker veldig, veldig bra. Så
Det er litt artig, litt teknologi og fascinerende og utrolig praktisk. Men de roboter lager hele teksten på nettsiden, Nei, de lagrer hele teksten, ja, men det de gjør er at de stripper bort HTML-kode og sånn. Så typisk så består jo nettsiden av veldig mye HTML-kode og egentlig ikke så mye tekst. Så dermed så er det ikke så mye de sitter igjen med når de skal lagre det. Så de lagrer alt sammen, bortsett fra det som kalles stoppord. Så på engelsk så er the, a, an, of, sånne ting som de føler at de ikke trenger å ta med. I begynnelsen så filtrerte de bort veldig mye. Nå filtrerer de nesten bort ikke noe som helst. Så det betyr at en del av de stoppordene der er faktisk med, og det vet jo dere når dere søker på en hel setning med hermetegn rundt, så vil dere få treff på hele setningen. Men Google gjør nok noe mikmak der at de, for å redusere størrelse på indeksen sin, for den blir jo veldig, veldig stor. Webmaster Tools fra Google selvfølgelig. Hvis dere driver et nettsted seriøst, så bør dere opprette en konto der og registrere nettstedet ditt. For det første så kan du konfigurere der hvordan søkemotoren skal oppføre seg mot nettstedet ditt. Og det er veldig interessant. Du får vite hva Google har indeksert. Du kan konfigurere opp parametre som skal ignoreres. Du kan i det hele tatt få utrolig mye informasjon om ditt eget nettsted ved å gå inn på det. Og kanskje det viktigste, Google vil fortelle deg hvis nettstedet ditt er hacka i stykker. Så det der er veldig flott. Jeg lurer på om jeg skal ta sjansen på å vise dere en Det er ikke ofte vi venter på Google. Nå venter vi på Google, står det her nede. Ja. Skal vi gå inn på Her er informasjon om kursinfo. Dere ser informasjon om crawlefeil, altså nettsteder som de ikke har funnet, adresser som er døde. Du har informasjon om søk her nede. Og så har du i venstre menyen her borte, så har du sikkerhetsproblemer hvis det hadde vært noe. Men det, da hadde du i tillegg fått en diger rød boks, og som sagt fra, du kan få e-post tilsendt og så videre. Så inni her kan dere virkelig få vite mye og konfigurere opp hvordan ting oppfører seg. Ja. Så ser dere at akkurat på det eksempelet her, så har jeg ikke alle informasjonen, fordi at det er en mappe jeg har bedt om, og ikke et domenenavn. Du får litt mer informasjon hvis du eier ditt eget domenenavn. Så hvis dere gjør det her for nettsted som dere har på home, så får dere ikke vite like mye som en som har et helt domene. Det gikk tregt i dag. Og jeg er litt utålmodig. Ja, veldig tur. Sånn, der får du vite at på Møretur, der er det 925 sider som er indeksert, og alt sammen ser fint og greit ut, og du ser at det har blitt flere og flere sider de siste årene, og så videre. Altså, du får vite utrolig mye, og det er artig. Artig, særlig hvis du har ditt eget domennavn. Greit. Da, ja, jeg tror jeg skal klare å bli ferdig nesten i vanlig tid. Dere tåler å sitte 10 minutter over. Bare sånn så det er avklart. Det er noen myter om søkemotoroptimalisering, og hvis dere
Hvis dere googler litt og finner gammel informasjon, så vil dere høre ting som det som står her. Som at Google ikke takler spørrestrenger, altså URL-er med spørsmålstegn i. Det er bare tull. Google bryr seg ikke. Så om dere har rene URL-er i Drupal eller ei, det har ingenting å si for Google. Rammer, det er en teknologi som dere ikke bruker, for dere bruker Drupal. Men Google takler det også, selv om dere aldri bør bruke det. Det heter frames på engelsk. Google takler faktisk Flash. Altså, de her dynamiske, typiske spill som dere, eller reklamer som dere finner på nettsteder. Men det som er litt artig er at resultatet er som regel bare navnet på forfatteren eller noe sånt. For det Google finner i Flash-animasjon, det er teksten som er lagt inn der. Den klarer selvfølgelig ikke å tolke bildene. Når det gjelder alle de her dokumentformatene, om det nå er PDF, eller Word, eller Excel, eller hva noe der, så indekserer Google det helt fint. Den bare suser gjennom alt sammen. Ikke at jeg anbefaler å bruke det, fordi at det er ikke noe særlig brukervennlig, men det fungerer. Og det betyr også at hvis du legger ut et Word-fil eller PDF og tenker at ja, den kommer Google ikke til å se på, så er det helt feil. Og det er mange artige eksempler med folk som har lagt ut sånne ting, et regneark som inneholder passordet til bedrifter for eksempel, og så kan du faktisk da i Google skrive password og firmanavnet, og så, brup, så kommer det opp. Ja, det er mye artig. Skjemabasert navigasjon, altså hvor du velger en sånn nedtrekksmeny og sånn, fungerer helt, helt supert. Google takler det uten problemer. Så det eneste Google sliter bittelitt med, er hvis hele nettstedet er JavaScript-basert. Men det også har de løst ved at crawleren deres faktisk er Chrome. Altså nettleseren Chrome, de bruker den til å crawle hele internett, bare at de gjør det selvfølgelig uten et display, så det er ikke sånn at det står en diger skjerm der og viser innholdet, men de bruker den samme motoren som er i Chrome. Så dermed så kan til og med det siste punktet der sannsynligvis skrotes. Så lenge Google klarer å få tak i siden din, så klarer de å tolke det, og det er fantastisk. Yes. Hvordan skjuler siden din? Vi skal ta det til slutt. Du kan, Google oppfører seg fint, så du kan fortelle den med en tag i headeren, altså en informasjon i toppen av nettsiden din, så kan du si no index, og da vil Google la deg være i fred. Eller du kan bruke Google Webmaster Tools og si fra der at jeg vil ikke være indeksert. Og Google oppfører seg fint, Bing oppfører seg fint, men det finnes mange sånne halvseriøse søkemotorer som ikke hører på de taggene der. Og da er det sånn at så lenge nettsiden de ligger åpent ute, så kan du ikke hindre at folk kommer på besøk. Men i alle fall Google og Bing og de store oppfører seg fint. Så jeg skal vise det helt på slutten. Ja. SEO, det har vi sagt. Noen liker å snakke om SERP, som rett og slett er en resultatside. Så du har lyst til å komme på den første SERP-en. Jeg synes det høres så rart ut på norsk, men det er i hvert fall et ord som de bruker på engelsk. Ja. Så vi skal kjapt nå gå gjennom noen triks. Bare husk på at annonsering på Facebook eller med Google faktisk også er helt OK søkemotoroptimalisering. Fordi at det gjør at du blir synlig, og at folk kan bli oppmerksom på deg, og så senere velge å lenke til deg. Så det er et triks det også. Men det har selvfølgelig bare kortvarig effekt, og hvis folk besøker nettstedet ditt, og etterpå finner ut at de synes ikke det var noe bra, det er ikke noe vits å lenke til det, så forsvinner effekten. Men vi regner gjerne annonsering som en del av søkemotoroptimalisering. SEO er ingen heksekunst. Så da har jeg selvfølgelig googlet etter det da. Og da står det at det er heksekunst fra noen her, mens andre påstår at det ikke er det. Skal vi bla nedover. Ja. Det var ikke så mange treff i år som det var i fjor. Men poenget er at ved å følge noen av de rådene som jeg sier, og ved å lese litt av det som jeg peker til, så kan dere gjøre en immer god jobb. Dere trenger ikke betale et firma 50 000 for å gjøre denne jobben. Eller 10, eller hva noe de krever. Dere kan gjøre det selv. Ja,
Vi har snakket om, det står bla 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 her, det, vi har snakket om at målet er å få flere gjester. Det eneste som er viktig egentlig, eller det største problemet vårt, det er det som jeg nevner sist der. Når du har fått noen på besøk, hvordan får du til å bli en gjenganger? Altså de kommer på neste ditt, fordi at de har funnet deg, og så hvordan får du de til å komme igjen og igjen? Og det er kjempevanskelig. Nettbutikker bruker masse energi på det her. Hvordan klarer vi å beholde en som har kommet på besøk? Hva slags type informasjon må vi da gi med en gang for at han skal orke å komme tilbake? Og det er et helt eget kapitel for seg selv, og det er jo selvfølgelig ikke noen fasitsvar der heller, men det er de samme tingene som egentlig gir god søkemotoroptimalisering, at informasjonen er godt tilgjengelig, det ser bra ut, har litt å si, det er gode tilbud der, eller den informasjonen som de forventer å finne faktisk er der. Og det skal ikke jeg prate noe mer om. Hvis man skal bare kunne tre hovedregler om det her, så er det for det første at du skal lage nettsider for mennesker. En periode så var det sånn at det gikk an å lage nettsider for søkemotorene, og det funket. Men nå er Google sin algoritme så kompleks at du må faktisk heller fokusere på folk. Og hvis folka er fornøyd, så er Google fornøyd. Det er det enkleste. Punkt to, det er det vanskeligste. Og det funker utrolig bra, det er å skrive tekster som folk elsker. Og da er det høres banalt ut, og det høres kanskje til og med teit. Men skriver du noe som folk synes er bra, artig, nyttig, interessant, så lenker de til det, og de kommer igjen. Så noe så kjedelig som å være en god skribent, det er den nest beste tingen du kan gjøre som søkemotoroptimaliseringsperson. Og punkt nummer tre, det er å følge reglene. Ja, tenk på det. Google har strenge regler for hva vi har lov til å gjøre og ikke gjøre. Og bryter vi de reglene, da kaster de oss ut. Og bare forestill dere hvordan det hadde vært for høyskolen i Molde hvis nettsiden vår ikke fantes på Google. Alle de nye studentene som skulle finne ut informasjon om oss, eller skulle oppdage at vi hadde et logistikkstudium, de ville ikke finne oss fordi at vi var kastet ut. Så det å følge Google sine retningslinjer, det er nesten viktigere enn å følge norsk lov, for de bare kaster oss ut, og prøver å diskutere med Google, det er nytteløst. Og det her er det eksempler på, jeg kan ta det etterpå. Hvordan gjør vi det her? Nå skal jeg speede litt på. Innholdet ditt må være søkbart. Det betyr at nettsted som består bare av bilder, for eksempel, som noen av fortsatt gjør, de får et reklamebyrå til å lage en fint bilde, og så står teksten inni der, og så lagrer de det som en GIF, og så putter de det på hjemmesiden sin. Det går ikke an. Når dere bruker moderne løsninger som Drupal, så er det der aldri noe problem. Men dere kan altså få tak i designere som ikke vet hva de skal gjøre. Det andre du må gjøre, det er å få folk til å lenke til deg. Og til å begynne med, så må dere faktisk starte med venner og bekjente, og folk som er glad i deg, og få de til å lenke til deg. Og så etter hvert så vil du kanskje få en leserskare eller andre folk som naturlig vil lenke til deg fordi at du har god informasjon eller et eller annet. Men det der, det må gå det som kalles organisk. Du må bare begynne i det små, og så får du håpe at du faktisk har noe å komme med. Det neste som er litt spesielt er at nettsida di, altså alt inne må være tilgjengelig på ei lenke. Så hvis du tenker på Drupal, hvis du har laget et URL-alias som heter omos, men siden i tillegg heter node-10, da har du to lenker til samme side. Du har omos som er lenke, og node-10 som er lenke. Hvis dere husker hvordan PageRank var regnet ut, så var det vekt per side. Så hvis du deler en side i to, halvparten lenker til omos-siden, og halvparten lenker til node-10-siden, så har du altså fått en side som egentlig rangerer godt, men den har fått halvparten av det vekta den skulle. For Google klarer ikke å slå de der to sammen. Så det er ekstremt viktig. Samme hvis dere har flere domener, så må det være sånn at ett av domenene er det som er canonical. Hvis ikke så blir det akkurat det samme, at vekta blir fordelt på to stykker. Så i stedet for å ha ett kjempebra nettsted, så har du to som har halvparten. I stedet for å ha en side, så har du to.
Banale ting gjør feil hele tiden. Hvis nettstedet ditt er godt strukturert, så hjelper det Google, så da gjør du bare det. Det er fint hvis du har enkle tekstlenker, men Google takler JavaScript og alt mulig rart. Og så for å få fornøyde brukere, så må du ha relevant innhold. Altså du må ha noe innhold som matcher det du har skrevet at du skal skrive om. Sånn så folk blir fornøyde når de kommer til deg. Og så er det vel fortsatt sånn at det er hakket bedre å ha statiske sider, altså rene URL-er, enn å ha dynamiske. Men det handler egentlig mest om at de dynamiske URL-ene typisk har filtreringsparametre og alt mulig rart, som gjør at du får mange URL-er for en nettside, mer enn at nettadressen er statisk. Så når dere, la oss tenke at dere begynner en bedrift da, det skal dere etter hvert gjøre. Så bør dere gå gjennom nettstedet til bedriften din og bare sjekke det her. Ok, er alt innhold søkbart? Det står ikke noe tekst inne i bildet. For eksempel, er firmanavnet bare et bilde? Det er så typisk. Du lager en fin logo, ikke sant? Og inni der står firmanavnet. Men så har du ikke glemt å skrive det, så har du glemt å skrive det som tekst ved siden av. Da får du ikke så veldig mange treff på Google på firmanavnet ditt. Dere kan gå igjennom sånn smørreliste som det her, det er en god start, og hjelpe den bedriften dere begynner i. Det er veldig mange som gjør det her feil. Hvis du skal begynne å bli litt mer spesifikk, gå inn på hver enkelte saker, så er vi kommet tilbake til det som jeg snakket om sist, som å skrive for nettet, skrive godt. Det er selvfølgelig tittelen, det viktigste. Seksjonsoverskriftene, altså mellomoverskrifter da, det er typisk. Lenke teksten når du lenker til noe. Nettadressen til den siden, har noe å si. Og så litt hvordan du lenker internt på nettstedet. Hvis du lenker lurt internt, så kan du øke vekta til en side som du synes er viktig. Alle de andre sidene dine styrker en annen side. Så det her bruker man ganske mye energi på nå, de som da driver som firma. Når det gjelder de her nøkkelordene, altså de ordene som du vil ha treff på, så må de selvfølgelig være brukt i tittelen, og så må de være brukt naturlig i teksten. La oss si 4 ganger. Bruker du de 400 ganger, så vil Google straffe deg, for da skjønner de at du prøver å lure dem. Så det er viktig at det er et naturlig språk. Det eneste som jeg ikke sto her, det var altså URL-en. Domenenavnet bør være et domenenavn som reflekterer firmanavnet ditt, eller det du skriver om. URL-en bør reflektere det du skriver om. Så hvis du har treffeksempelet mitt, så bør domenenavnet være treff. Og den kontakt oss-siden, den bør være kontakt-oss. Sånne helt banale ting. Hvis du skal skaffe deg et CMS, så er det ikke sikkert at det er Drupal. Du kan jo tenke, altså CMS, det er Content Management System, publiseringsløsning. Det er ikke sikkert at det er Drupal. Bedriften, de har sikkert en avtale med Microsoft, så du får SharePoint eller et eller annet. Sånn som vi har på høyskolen, hippura. Men hvis du skal gjøre en vurdering da, om CMS er bra, så må du sette deg ned og se på HTML-koden, det er en god start. Dere har lært nå på den overliggen at dere skal skille utseende fra innhold. Hvis du ser på HTML-koden din, så skal det være mest tagger som sier at det er H1 og P on table. Ikke masse sånne color og så videre. Og dere skal også se at hvis det ikke er H1 og H2 og H3 i det hele tatt, så er det søppel. For det der er viktig for Google. For H1 forteller at det er overskriftsnivå 1, det som er aller viktigst. Nettstedet bør fungere uten JavaScript. Riktig nok så ser det kanskje styggere ut og sånn, men det bør fungere uten JavaScript som et minimum. Og vi bør ha gode nettadresser, altså at de er beskrivende, kontakt-oss, som er et klassisk eksempel, og at det faktisk er bindestrek imellom, ikke underscore. For at Google har den flotte tingen at hvis det er bindestrek imellom, så skjønner de at det er 2 ord. Da blir det kontakt-oss. Hvis du tar understrek imellom, så er det det rare ordet som ikke finnes, som heter kontakt oss. Og det er fordi at Google programmerer i utgangspunktet. Så den bindestreken skiller ord, underscoren, det knytter 2 ord sammen og lager et helt nytt, spesielt ord som ikke finnes. Duplisering av innhold, det må du unngå.
Da betyr det, det er to varianter. Det ene er det som jeg forklarte, at du har en side som har to adresser. Det er ikke bra. Eller hvis du faktisk oppretter to sider som er nesten identiske. Det ødelegger for deg selv. Du må gjerne ha støtte for sitemap. Det har selvfølgelig Drupal. Det kan du da laste opp til Google og fortelle Google hva du vil ha indeksert. Du lager et nytt sted, et nettsted, så kan det ta litt tid før Google finner alt. Da kan du gi deg en sitemap og si at det her er de 2377 sidene jeg har. Og hvis du ikke har gjort noe gærent, så vil det være tilgjengelig på Google dagen etter. For å si noe Drupal-spesifikt da, til slutt. Drupal er fint ut av boksen. Det er god HTML-kode, det er godt strukturert. Og det er vanskelig å finne en mal som ødelegger det, så det, den er grei. Det som er et problem i Drupal, det er det her med en adresse til en side. For det at, som jeg har sagt to-tre ganger nå, standardadressen til Drupal er node-etterantall, og så bruker dere URL-alias og gjør om det til kontakt-oss, og da har du plutselig skaffet deg to sider, men med det samme innholdet. Og da er det heldigvis sånn at du kan bruke den modulen Global Redirect, som sier fra at de her node-tall, de skal videresende, altså redirect, til den fine adressen, og da vil Google skjønne, aha, det der er jo faktisk samme side, og så slår de sammen kraften, og så får du en god side. Path Auto er den delen av dere som har brukt, vet jeg allerede. Det er den som automatisk genererer sånne fine URL-er med bindestrek, basert på tittelen på saken din og sånne ting, og det anbefaler jeg at du bruker, fordi at node-377, det er ikke så veldig beskrivende, det er ikke god søkemotoroptimalisering, og det er ikke god brukervennlighet, mens dato og så tittelen på saken er mye, mye bedre. Så har du sitemap-modulen. Den gjør noe så kjedelig som å lage en sitemap som du kan sende inn til Google og Bing og sannsynligvis ikke Quasir, for de har ikke støtte for det. Men det er en modul som mangler her. Nei, den sto ikke her. Og det er metatag, eller metatags. Og det er den du bruker for å sette noindex for å fortelle Google at du ikke skal bli indeksert. Så hvis dere har et nettsted nå som... For å si det sånn, i utgangspunktet så vet ikke Google at nettstedet deres finnes her på Høgskolen i Molde. Men hvis det er en eller annen på Twitter eller noe sånt som lenker til dere, så har plutselig Google oppdaget at dere finnes, og så blir nettstedet deres indeksert selv om dere ikke vil det. Hvis dere har lyst til å unngå det, så kan dere installere denne metatags-modulen, og huke av at noindex skal være påslått. Da vil Google la være å gjøre det. Og hvis dere synes lurer på det, så kan vi ta det ned i labben, men det er i hvert fall lurt. Tenkte jeg skulle avslutte med noen historier. Problemene med det her er at det er mye penger i det. Altså det er veldig mye penger i å være på blant de ti første treffene. Det er veldig viktig for en bedrift. Det betyr at det er veldig mange aktører der ute som vil prøve å selge deg den tjenesten og garantere deg plass blant de ti første. Og det er det ingen som kan lenger, i alle fall ikke hvis du spiller etter reglene til Google. Så du har noe vi kaller Black Hat CEO, som rett og slett betyr ulovlig, svart hatt. Og det foregår i Norge også. Det var et kjent norsk firma som het Prioritet. De hadde mange kjente kunder, for eksempel Kilroy, reisebyrået, de hadde SAS, hotellkjeden. De hadde høyskolen i Molde også, helt til jeg sparket det ut, og det var like før det gikk gærent med høyskolen i Molde, fordi at en måned etterpå så ble de tatt, og da ble de, det firma sparket rett ut av Google, og de var ute vel et halvt år, og så tok de en del av kundene. Så hotellkjeden til SAS, altså Radisson SAS, de var ute av Google sin indeks noen måneder i 2007. Kilroy har vært ute, boliger har vært ute, fordi at de har brukt ulovlige teknikker. Og det som er artig, det er jo selvfølgelig at det der firma Prioritet, de var jo lenge borte, fordi at de kunne ikke bruke sitt eget firmanavn, fordi at
De hadde fått så dårlig rykte, og de dukket ikke opp i Google. Men jeg tror faktisk at de har nå tatt tilbake firmanavnet sitt. Nå er det 6-7 år siden de dreit seg ut. Tidligere så var det... Altså, 10 år siden så var det mulig å gjøre sånne her triks som å skrive et ord 100 ganger, hvitt på hvitt. Sånn som noen elever gjør på videregående nå, for når de ikke skal bli tatt av plagiatkontrollen. At du skriver hvit tekst på hvit bakgrunn, og så skriver du nøkkelordet som du vil ha treff på 100 ganger. Sånn. Sånne ting fungerer ikke, og det eneste du oppnår, det er at du blir utestengt. For Google sine automatiske algoritmer ser det der. Så ikke prøv, bare la det være. Og hvis dere leier inn en sånn firma, og det, av og til så er det lurt, så skal dere kreve en ting, og vite nøyaktig hva de gjør. Det er helt vanlig krav å få vite hvordan søkemotor optimaliserer dere nettsted vårt. Hvis ikke de kan fortelle det, så skal dere aldri ansette det firmaet som jobber for dere. For det går gærent. Men som regel, da, et godt firma, de vil snakke om hvordan er nettstedet strukturert, hvordan er HTML-koden din, hvilken type informasjon vil du ha, hvordan, hva vil komme først, og snakke om innhold og brukerne dine, ikke om hvordan du kan lure Google. På grunn av at vi har denne PageRank, så har vi alle de her kommentarspammen som dere ser rundt omkring, hvor det er lenker til kjøkken og Viagra og porno og røyk og alt det som finnes, i blogger spesielt. Og eneste grunn til at det er så kommentarspam, det er ikke fordi at de tror at vi som er på besøk leser det, men fordi at de lenkene går inn i PageRank og vil regne i en høyere rangering da, til de her andre. For Google holder på selvfølgelig å kjempe mot det der, og ja, det kan vi lese masse om. Jeg skal ikke si mer om det nå. Det er artig det også. Google har sine egne kvalitetsretningslinjer som vi også må følge. Og der har de masse ting som de skriver. Kjempeinteressant. Men du ser, hvis du skal ta noen eksempel der, så skal du ikke ha skjult tekst eller skjulte lenker. Så betyr at hvis du har tekst hvit på hvit, så har du allerede brutt det. Hvis du driver og setter opp videre sendinger for å lure folk til å gå et annet sted, med, altså fra et rent domene til et skittent domene eller omvendt, så vil Google reagere på det. Hvis du lager masse underdomener, mens du egentlig bare har ett, det er masse sånne regler som du da må følge, og som Google da helt sånn vilkårlig av og til kan det føles, sparker deg ut. Det som er fint, det er at punkt nummer to der, Google sin Search Engine Optimization Starter Guide, er knallbra. Der har altså Google fortalt alle sammen, ok, sånn skal dere gjøre det. For å rangere godt hos oss, så følger dere bare den. Ikke noe juks, ikke noe tull, bare følg den. Så den, for de av dere som blir litt mer interessert i det her, så vil jeg ha lest den. Den er ikke kjempelang, og den er lettlest, selvfølgelig på engelsk, men den er god. Det står litt på Wikipedia, for de som har lyst til å slå opp der. Og så er det et nettsted som heter Search Engine Watch, som rett og slett gir deg nyheter om søkemotorer. Da begynner du å bli veldig interessert. Og så har vi en som heter Matt Cutts. Han jobber for Google. Han har vært sjef for Googles søkemotor. Han er fortsatt med i spam-teamet hos Google. Det eneste jobben hans er å prøve å stoppe spam og sånne ting. Han har en blogg hvor han skriver utrolig mye spennende om det her, og han svarer på spørsmål og så videre. Og til slutt, hvis du har lyst til å drive med søkemotoroptimalisering som aktivitet selv, så kan du kanskje vurdere å bli medlem av det nettstedet SEO Moss, som har masse informasjon som er gratis, og så har de et kjempebra tilbud for betalende medlemmer. Der har jeg vært medlem et år, hvor jeg hadde behov for det i forhold til noen kunder vi hadde. Så da tror jeg er ferdig. Ja. Så, jeg synes det er spennende, og det er utrolig viktig, og dere kan gjøre det selv. Så håper jeg at jeg ser noen av dere nede i labben hvis dere har noen behov. Hvis ikke, så får dere ha en flott torsdag.